Hei sann. Hei, hei. Jeg lurte på det, Lars, at ja, vi har jo hatt kontakt en halvt år, drøyt det. Så lite avbrudd der med den der soningen din. Prøvd på forskjellige ting, og sist nå på det her arbeidstreningssystemet som du aldri kom i gang med, og så har det vært noen sprekker og noe amfetamingreier, og at jeg lurte på om vi kan snakke litt i dag om det og altså, legge en ny plan, og kanskje en litt mer grundig plan, altså liksom begynne på begynnelsen igjen. Og det jeg hadde lyst til å ta opp med deg var rett og slett hva du tenker om å søke deg inn til et behandlingsopplegg, et eller annet mer strukturert enn det vi har holdt på med. Ok. Ja, nei, jeg er enig med at det gikk ikke så bra, det der arbeidstrening av det. Det passet ikke for meg, det der og der. Du passet ikke, og du nei. Møtte i grunnen ikke opp, sånn at det ble rimelig fort avsluttet. Ja, det ble det. Nei, det funket dårlig. Mm. Det gjorde jeg. Det vi har holdt på med den tiden her, er ikke det behandling, tenker du? Sånn. Jo, vi kan vel kalle det hva vi vil, altså det, men det har jo vært rådgivningssamtaler, det har jo vært et samarbeid mellom oss to på å prøve å finne en plan. Ja. Og så er det noe med at de planene vi har lagt har hele tiden blitt avbrutt av noen sprekker og noen greier og forsovelser, og så blir du borte en stund. Og, så jeg tenkte litt mer å få en fastere ramme rundt dette, og det kan man jo få hvis man har et døgnopphold et sted, altså som er på et sted, og hvor det er faste samtaler og et behandlingsprogram da. Ja, det har jeg faktisk aldri tenkt på. Det har ikke du tenkt på før, nei? Nei. Tenker du, ser du for deg lang tid, eller? Hvordan, merker at det blir litt sånn skeptisk til sånne ting, altså. Dette var ikke helt ventet for deg, og du er ikke sikker på om du er glad for denne tanken? Nei, jeg ikke har generelt lite trua på sånn nei. Kollektiv og sånn, hvis det er det du tenker på. Ja. Så det, det er forskjellige muligheter, og det kan vi gå igjennom. Jeg tenkte nok ikke på noe sånn mangeårs kollektiv greie. Nei. Det er forskjellige programmer, type 4 uker, 6 uker, men fulltidsarbeid med å tenke behandling, og så legge en plan der, og så får vi en oppfølging med oss videre. Ja. Det er ikke noe annet man kan prøve som er ikke er på en måte sånn at man må legge seg noe sånt, tror du? Det er du som bestemmer. Når det kommer til stykket, så er det du som bestemmer hva som er best for deg. Ja. Men jeg hadde lyst til å ta opp dette med deg nå. Mm. For at jeg ser at vi står litt fast, og at det er en fare for at vi liksom sliter ut denne kontakten mellom oss hvis det ikke kommer noen vei. Ok. Ja, nei, jeg kjenner mange som har vært på ulike typer døgnopphold, og det er alle av dem ruser seg fortsatt, altså. Det er, ja. Det er ingen garanti for at ting skal gå bra. Mm. På hvilken måte tenker du at det kunne vært relevant? Nei, jeg ser jo det er også som du påpeker at ja, at det er vanskelig å få til ting da. Klarer ikke å gjennomføre? Nei, klarer ikke å gjennomføre ting. Og det er jo ja, det er jo noe som går igjen. Mm. Det har vi jo snakket litt om før. Ja, det ja. Her med at det er jo sånne ting. Så, sånn sett så kan det jo være interessant å se på noen andre alternativer. Jeg har jo på en måte jeg vil jo gjøre noe med ting også. Du har lyst til å gjøre noe med ting, du har ikke lyst til å fortsette å ha det sånn som nå, og du ser for deg at kanskje det å liksom ta et skritt til siden og få en ordentlig periode hvor du lager en plan og får masse støtte, at det er ikke så dumt.
Ja, jeg tenker at det må være, altså det kommer jo, veldig mye an på hvordan folk som er, sånn på, er på sånne steder. Du er litt urolig for hva slags folk det er, om det kan være noen du trives med, eller noen som du rett og slett ja. Har dårlig innflytelse på det da. Og det kan jo være det ene, men det er, ja. Om det, er bare rus der og sånne ting, der har jeg hørt om masse steder hvor det er, ikke sant? Dette må vi se på, og du må se på det, og du skal selv være med og bestemme når det kommer til stykket. Mm. Ja. Hva tenker du kunne tjene på, og, altså hvis vi nå finner et sted som er ordentlig for deg, hva tenker du kunne... Nei, altså jeg sliter jo med å være og holde meg rusfri over tid. Det skjer jo alltid noe etter noen uker, eller etter en måned, eller etter sånne ting, så skjer det jo alltid at du møter noen eller noe sånn, at du får veldig lyst til at du ikke kan kontrollere lysta di på rus der lenger. Så det med å ha en periode hvor du er absolutt rusfri som et startpunkt, altså en lengre periode der, det ser du hadde vært nyttig. Ja, og hvis et sånt, en institusjon eller noe sånt, kan være til hjelp for det, så er det verdt det. Så kan det være verdt det, ja. Men det stiller jeg spørsmål med, altså. Så det er der skepsisen din ligger, om det faktisk, du ville få det ut av det som du hadde håpet, hvis du reiste til en døgninstitusjon. Det er klart, når jeg ser på alle de menneskene rundt meg som har vært på sånne steder, så har ikke de lyktes spesielt godt. Det er ikke alle som lyktes. Så det er nok dessverre litt av realitetene. Ja. Hvis vi snur på det da, og så ser på alternativer, hva har du av alternativer, tenker du? Nei, er det ikke noen flere sånne arbeidstrenings... steder det går an å prøve på, som har litt annet. Jeg synes det ble så, på det forrige der så ble det så strengt, og det ble liksom tolerert ingen feil. Jeg sovnet av 2 dager, det ble masse rabalder, ikke sant, og sånne ting. Så du tenker at hvis du fikk et eller annet prosjekt, arbeidstreningstilbud som var litt slakkere, så ville det være lettere? Et tilbud som kunne være litt mer tilpasset med. Og så har jo det her litt søvnproblemene av og til, og det gjør at det er i perioder vanskelig for å stå opp og sånne ting. Det blir jo litt motsatte veien å gå, gjør det ikke det? Altså, for når jeg tok opp med deg dette med liksom å reise på et litt sånn strukturert døgnprogram, så er det jo for å stramme til og få mer rammer, og så sier du at kanskje du skulle gå den andre veien og liksom få det litt løsere igjen, litt mer tilpasset deg, så det blir helt motsatt på en måte, da. Ja, når du sier det sånn, så... Det er litt ubehagelig å få det så veldig svart på hvitt, da. Det kan jo være at en institusjon kan hjelpe deg med det her med søvn og sånne ting, når du sier det. At akkurat det der på trening med døgnrytme og få søvn på... plass, litt aktivitet, litt fysisk trening også. Det er jo ofte en god kombinasjon på noen av de plassene. Ja, og de kameratene mine, de som har vært i type behandling og sånn, og de sier at det er kanskje det beste der, at du får litt sånn orden på ting. Så, så selv om det ikke løser alle problemer, så tenker du at det kan være mye å hente fra en periode på et sånt sted, og så er den alvorlige testen er jo hva du gjør i livet ditt etterpå når du er tilbake igjen her. Ja, det vil jo alltid være. Det vil det jo alltid være. Men er det noen sånne spesielle steder du har sett for deg som det går an å se videre på, eller er det... Jeg har en liten liste over det, og litt beskrivelse, litt brosjyrer, det skal du få etterpå. Jeg hadde bare lyst til å liksom ta opp tanken først, at jeg ikke bare slenger det i deg. Så derfor så synes jeg det var lett å liksom ha denne lille praten først, før vi begynner å se på det praktiske.
Ja, jeg vil jo ikke love noen ting også. Jeg må se litt nøye på det her og... Lyst til å se litt på det? Ja. Tenker deg godt om, være sikker på at dette er noe du bestemmer selv. Ja. Og så er du litt tiltrukket av ideen, og du ser at det har noe for seg å tenke sånn som vi har gjort i dag. Jo da, det vil nok være bra på mange måter. Det kan være bra på mange måter. Ja. Det kan være godt å komme i gang ordentlig. Ja. Det... Men du, skal vi slippe det der, og så tenke litt? Det kan vi gjøre. Så skal vi se på hva det praktisk handler om. Du skal få mer av det materialet, så tar vi det opp en gang neste gang vi snakkes. Ja, det høres fint ut. Mm? Ja. Kjempe. Bra.